Som lærer jeg forpliktet til å universell utforme presentasjonene mine slik at presentasjonen tilgjengelig for alle. Og i denne videoen skal vi se på hvordan du kan gjøre det med din presentasjon. Jeg går inn i presentasjonen jeg har laget, så går jeg på skillekortet «Se gjennom». Og her har vi fått en kul ny knapp som heter «Kontroller tilgjengelighet». Jeg trykker på den knappen. Det som skjer borte til høyre da, det at vi får opp det som ikke riktig. Vi har fått på en måte en veiviser som uthever hvor vi må gjøre forandringer for at presentasjonen vår skal være perfekt universelt utformet. La oss ta en titt. Jeg begynner med en del sider som mangler titler. Og da går jeg bort for eksempel så ser jeg på lysbilde 2, og så trykker jeg på lysbilde 2. Ja, her har vi ikke noe titel. Ja, denne her viser jo fram funksjonen Zoom. Så den kan jo egentlig få en titel som heter det. Så går vi til neste. Jeg går til lysbilde 8. Her det derimot et problem, fordi at her viser jeg hvordan man spiller inn en screencast. Tittelen på denne siden her spill inn video, og det må jeg få inn på noen måte. Og da det flere måter å gjøre det på. En av måtene jeg kan gjøre, det at jeg rett og slett flytter på filmen et litt øyeblikk, og så går jeg på hjem, og så, unnskyld, jeg går på hjem, og så går jeg på oppsett, og så velger jeg her. Og så skriver jeg inn tittelen, spill inn video, og så tar jeg og drar filmen på plass igjen oppe på. Da syns jo spill inn video, det vil jeg ikke ha, så da klikker jeg på denne her. Denne ramma rundt spill inn video, og så høyreklikker jeg på selve ramma, og så har jeg et valg som heter rekkefølge. Og da velger jeg plasser lengst bak. Og da forsvant tittelen lengst bak, men nå vil den fungere slik at en blind eller svaksyn eller døv vil kunne se dette her i skjermleseren sin. Det siste eksempelet jeg skal ta, det lysbilde 12. Her det sånn at her vil jeg ha en visuell framstilling av at jeg snakker i en snakkeboble. Jeg prøver å gjøre samme som tidligere. Jeg går inn på utforming, oppsett, og går og trykker på bare titel. Jeg klikker inn og skriver inn titelen «Sett inn stockbilder». Men problemet her jo at jeg vil ikke den skal synes, bare for de svaksynte som trenger det. Så det jeg gjør nå, det at jeg gjør følgende. Jeg går inn, og så gjør jeg om teksten til hvit. Da synes den ikke mot bakgrunn, og hvis jeg i tillegg gjør samme operasjon som i stad, høyre klikker, plasser lengst bak. Og da står det en titel, men den ikke synlig i den visuelle fremstillingen. Neste vi skal se på standard inndelingsnavn, og det fordi jeg har brukt funksjonen Zoom, og det rett og slett at den bare heter inndeling 7, så da må jeg gå inn og gi denne her, trykker jeg på pil nedover, gi nytt navn til inndeling, og så kaller jeg den her for video. For her snakker vi om video. Trykker på gi nytt navn. Og så gjør jeg tilsvarende på den neste. Gi nytt navn, og den heter bilder. Og så trykker jeg på gi nytt navn. Det du nå må stille deg spørsmålet om hvilken informasjon trenger en blind eller svaksynt i forhold til dette bildet. Jeg kan se her borte til høyre at det to ting som uthevet. Det ellipsen og det pila. Her trenger vi derfor ikke å gjøre informasjon om begge elementene. Alternativt så kunne vi gruppert de til en. Men nå skal jeg vise to forskjellige tilnærminger, og så velger jeg å legge informasjonen på selve pila. Så velger jeg først på ellipsen, så går jeg inn her, og så legger jeg til en beskrivelse, og så markerer jeg ellipsen som dekorativ. Så går jeg tilbake, og da må jeg legge inn informasjon som ikke automatisk kommer fram i teksten da, i forhold til denne pila. Så da går jeg inn her og legger til en beskrivelse. Her skriver jeg inn
På gruppebildet fra Høyø Magnus Nord ringet rundt, og en pil viser han I bildet. Her balansen å skrive nok tekst, men ikke for mye tekst. Da går jeg på neste, og det sammendrag I Zoom. Jeg går igjen på pil nedover og legger til en beskrivelse. Og her har jeg en meny som med 11 lysbilder som kan navigeres til I PowerPoint. Og da har jeg skrevet en forklarende tekst til den. Jeg går til neste side. Det neste her på spill inn undervisningsvideo, og hvis jeg trykker på pil nedover her, så må vi stille oss spørsmålet. De som blinde og svaksynte, de kan jo ikke se filmen. Så her må du på en måte gi en kortversjon av hva denne videoen handler om. Jeg har valgt å skrive følgende. I denne videoen viser Magnus hvordan du kan spille inn en undervisningsvideo I PowerPoint. Vi bruker innebygd funksjon for innspilling av screencast og talking head video. Skulle gjerne skrevet mer, men nå nærmer jeg meg de 120 tegna som jeg har tilgjengelig. Dette kan man også støtte opp med synstolking og tekst og undertekst I selve videoen, hvis det tilgjengelig. Da har vi kommet til dette lysbildet, og her det nok en video som trenger en beskrivende titel. Denne gangen så det ikke så viktig med hva denne videoen handler om, for det bare et eksempel på en screencast. Så den kunne nesten vært dekorativ, men jeg velger likevel å skrive inn hva det for noe. Av og til så ikke de 120 tegna som anbefalt nok for å forklare hva som skjer I en film hvis det virkelig skal være universelt utformet. Det du kunne gjort, det at hvis dette var en veldig viktig film som man måtte få med seg, så kunne man lage en tekstboks som man skrev inn tekst på, og som man plasserte I rekkefølge lengst bak. Hvis vi hadde gjort det, og så flyttet videoen over etterpå, så ville den blinde eller svaksynte fått opplest denne teksten etterpå. Et tredje alternativ, det å gå ned I notatfeltet og skrive mer utførende om hva denne filmen handler om nede I kommentarfeltet. Da vi kommer fram til et hjerte, og som du ser kanskje på skjermen her, så det to hjerter på skjermen. Det viktig å tenke på hvordan vil dette høres ut for brukeren. Si nå at jeg hadde hatt 5 hjerter på denne siden, og så går jeg inn på hvert enkelt hjerte, så sier jeg en håndtegning av et hjerte. Og så kommer til neste håndtegning av hjerte, og så kommer til neste håndtegning av hjerte. Dette blir dårlig bruk av tid. Så siden inneholder bildet av to håndtegnede hjerter, det kan man gjerne skrive på den ene, og så velger man den andre som dekorativ. Det viktig å tenke på budskapet som faktisk formidles her gjennom universell utforming. Jeg går nå inn på det første, trykker her, legger til beskrivelse. Jeg skriver inn håndtegning av to hjerter, og så gjør jeg meg ferdig med den, og så går jeg på den andre hjertet, og da går jeg inn, og så velger jeg på det hjertet. Der skriver jeg ikke noe, der merker jeg det andre hjertet som dekorativt, og tenker at jeg gitt nok tilbakemelding I det første bildet. Hvis vi ser nærmere på de neste, så de knyttet til at jeg har skrevet inn en setning og uthevet verbal og subjekt, eller substantiv og verb. Så det jeg kan gjøre her nå, det at jeg kan merke det, ta god plass utenfor, så merker jeg det området med den teksten. Og da har jeg merket dette til en tekst. Det jeg skal gjøre nå, det at jeg går og plasserer muspelen min akkurat på streken der, og så velger jeg lagre bildet som. Og så kaller jeg dette bildet for det samme som setningen, og så trykker jeg på lagre. Da kan jeg rett og slett gå og slette dette, og så velger jeg I stedet å sette inn bildet. Da setter jeg inn bildet fra denne enheten, så går jeg på bildene mine, finner bildet og trykker sett inn. Og så setter jeg det inn på samme sted. Og nå kan jeg høyreklikke på bildet, går på rediger alternativ tekst, Og da skriver jeg inn teksten, en tekst som viser at man kan utheve enkeltord med gult eller streke under med rødt. Selve teksten lyder, dette en hund som logrer med halen. Da har jeg samlet inn alle kommentarene I en enhet som blir enklere for brukeren. Alternativet var jo at jeg ville gjort om ett av elementene og markert de andre bildene som dekorative. Og da går vi til den siste, som en lydfil. Og jeg må da fortelle hva jeg sier I denne lydfilen, hvis den ikke alt for lang da.
Og da har jeg kommet til det siste lysbildet, og dette en lydfil, og det jeg gjør i denne lydfilen at jeg sier det samme som i snakkebobla. Jeg gleder meg til vi ses neste gang. Og da blir det på en måte smør på flesk ved at man sier det samme. Så da går jeg inn på denne og velger at den dekorativ, fordi den ikke tilfører noen ny kunnskap. Og så må jeg vel innrømme at det neste, det med å bruke bildetekst for lyd, det noe vi skal gjøre. Fordi at her det en video, og den har ikke undertekster, og da skal jeg egentlig i prinsippet ikke bruke den. Samme har jeg her, selv om det en demonstrasjonsvideo, så tekster jeg ikke innholdet. Og det siste hvis dette var en podcast for eksempel, så burde jeg hatt en transkribering av denne podcasten. I forhold til denne oppgaven så forventer vi ikke denne gangen at du skal gjøre det, men det noe du bør gjøre. Så i stedet for å spille inn videoen og bare ha den her i PowerPoint, så kunne løsningen for meg på dette tilfellet være at jeg hentet inn en tilsvarende video i stedet som var tekstet fra YouTube. Jeg skal vise nå kjapt hvordan jeg gjør det. Jeg går inn her og så går jeg på sett inn, og så går jeg på video. Og så går jeg på video på nettet. Så går jeg ut på YouTube, og så finner jeg den videoen jeg ute etter. Her har jeg en video som handler om akkurat det samme tema, så kopierer jeg den. Og så går jeg tilbake til PowerPoint, og så limer jeg inn den adressen. Og så velger jeg å trykke på sett inn. Så går jeg på avspilling, og så velger jeg automatisk. Nå går jeg inn og så gir jeg en titel så jeg ikke får en feil på det etterpå. Og så tar jeg videoen og gjør den oppe på teksten på denne måten. Og når jeg får kjørt den ut i full bredde på skjermen, så kan jeg se hvordan det ser ut når jeg setter i gang videoen. Hei, jeg heter Magnus. Legg merke til at nede i høyre hjørne har jeg muligheten å sette på tekstinga også i PowerPoint. Det forutsetter selvfølgelig at jeg har teksting på videoen jeg hentet inn fra YouTube, men på den måten ivaretar vi bedre universell utforming enn hvis vi bare har spilt inn videoene inne i PowerPoint. I dette tilfellet så ville jeg at dere skulle prøve på det, og foreløpig så finnes det enda ikke noen funksjon for å tekste videoene produsert inne i PowerPoint. Vi må ta de ut av PowerPoint for å få de tekstene, for så eventuelt å sette de inn igjen. Da sier vi oss ferdig med bildetekst og lydfiler, selv om den har noen begrensninger, og nå skal vi titte på leserekkefølge. Og det sånn at det ikke nødvendigvis sånn at teksten på skjermen leses opp sånn som du tror. Det skal vi kontrollere nå. Hvis du bruker maler, så det større sannsynlighet for at dette vil bli ivaretatt, men hvis du hele tiden setter inn objekter i forskjellige rekkefølge på skjermen, så kan det hende at dette blir veldig kaotisk når den skal leses opp for en svaksynt. Så la oss titte. Her går vi inn på lysbilde 7. Og jeg går på bekreft objektrekkefølgen. Og her ser jeg jo med en gang at jeg har satt inn dette klassebildet. Det jeg har satt inn heter slutt. Så den leses jo heter slutt, og det helt unaturlig. Så her må jeg hjelpe til, og da må jeg dra denne tittelen, må jeg dra opp på toppen. Og så et bilde som inneholder, forteller hva bildet for noe, og så har jeg ellipse, og så har jeg dette her. Så resten av leserekkefølgen, det tenker jeg fungerer greit. Men dette her nå en jobb vi må gå gjennom med alle disse lysbildene. Da går jeg inn på neste lysbilde, går inn og ser på bekreft objektrekkefølge, og her ligger en tekstsylinder, som jeg ikke helt skjønner hva for noe, det faktisk noe som bare tull, som bare tullord, så den tar jeg rett og slett vekk. Den skal ikke være med i rekkefølgen, da tar jeg vekk haka. Og så sørger jeg selvfølgelig for at tittelen på toppen, og at denne bildeopplesningen av hva videoen inneholder, at det det neste som kommer. Jeg tror jeg rett og slett skal bare fjerne hele denne teksten som jeg ikke hadde oppdaget før nå, hadde blitt en kjempeforvirring for den som ville lese opp denne teksten senere. Så på lysbildet 12 det satt inn mange objekter, så her får jeg nok en liten jobb å gjøre. Jeg bekrefter objektrekkefølgen, og
trykker på de og ser hva som kommer i hvilken rekkefølge. Det første jeg ser, det at stockbilder tittelen den må opp på toppen. Og så ser jeg på at det naturlig å gå fra venstre mot høyre. Og her ser jeg at en del av disse bildene mine koblet sammen. Så jeg tenker at den skal opp og grupperes etter tittelen. Og så går jeg videre, og så ser jeg sett inn ikon, og da må jeg finne ikon på hvem jeg ønsker å ha. Der, ja, den bør jeg da dra opp til denne tittelen, så jeg ser at de grupperte sammen, slik at det kommer i en naturlig rekkefølge. Da går jeg her, og så må jeg finne bildet av denne jenta, hvor hun ligger igjen. Hun lå helt oppe på toppen, og da fikk jeg problem i forhold til at teksten ble liggende bak bildet, så da må jeg trykke på denne tekstboksen, og så må jeg høyreklikke og plassere lengst fram, slik at det også blir fornuftig for den vanlige brukeren av PowerPoint, for den skal også ha tilgjengelighet i PowerPointen, selvfølgelig. Det siste jeg gjør at jeg drar bildet av denne gutten med kappe ned under gutten med kappe, slik at de organisert sammen. Dette var et godt eksempel på at jeg tydeligvis hadde skrevet inn de forskjellige overskriftene først, og så satt inn bildene. Det hadde blitt veldig ufornuftig opplesning av overskrifter, ikke knyttet mot bildene som rett under, som vi ser representert mot hverandre selvfølgelig, når vi ser det visuelt på skjermen, men som var litt veldig rotete lest opp med skjermleser. Men når jeg går ut her, så ser jeg at jeg har gjort noe feil, for han fremdeles ikke fornøyd. Så da må jeg gå inn, og så må jeg se hva jeg har gjort galt. Og med litt nærmere ettersyn, så ser jeg jo at bildet av jenta i 6, den kommer før ikonet. Så det jeg må gjøre, jeg må dra bildet av 6 foran ikonet. Og så ser jeg at tekstsylinderen med denne teksten av den unge jenta, nå de grupert sammen. Så skal jeg gå ut igjen og se om jeg klarte å løse dette. Og da har jeg bare lysbildet 13 igjen til slutt. Hvis jeg går inn her, så ser jeg jo at logikken tilsier at den vil ha snakkemobla, som til venstre i bildet, den vil den ha før forklaringen av bildeteksten. Må jeg trykke her på ringen rundt snakkemobla, og velge plasser lengst frem, slik at snakkebobla kommer riktig ut av det. Til slutt så har jeg fått noen tips her. I min presentasjon så det jo sånn at jeg tar og dupliserer dette Magnus Nord-bildet her. Og her kanskje jeg skulle skrive Magnus Nord 2 eller kopi, slik at ikke det blandes med dette lysbildet som jeg hadde tidligere. Og det neste tipset jeg får, det at jeg skal gi en ny navn til inndelingen, for jeg har en inndeling som heter Magnus to ganger, så da kan jeg gå inn, så kaller jeg den her for inndelingen, og så kan jeg høyreklikke på den og gi nytt navn til inndeling, og så kaller jeg den inndelingen for 1 for eksempel, og gi nytt navn. Og til slutt så det en del av bildene, han sier ikke han fornøyd med den alternative teksten. Og da går jeg inn her, og så kontrollerer jeg beskrivelse. Her var det en autogenerert bildeforklaring. Her kan jeg i stedet prøve å skrive fotografi av Magnus Nord. Trykker X for å gå videre, gå på neste lysbilde. Her skriver jeg inn lokalene til Høgskolen i Østfold, Campus Halden. Og så går jeg inn på denne, går inn, kontrollerer beskrivelse, så sletter jeg den gamle beskrivelsen som var der, og så skriver jeg inn de ansatte i seksjon for ikke tør læring ved Høgskolen i Østfold, og så trykker jeg på denne. Den siste, det et bilde av meg, og jeg skriver inn en beskrivelse i stedet for den automatisk genererte, fotografi av Magnus Nord. Da har vi vært gjennom prosessen med å gjøre denne PowerPointen universelt utformet, slik at alle kan bruke den maksimalt. Nå har du en oppgave der du også skal gjøre det med din egen innlevering av denne PowerPointen før du leverer den i Canvas. Lykke til med det, og så ses vi på vurderingen av oppgaven.